진짜. 아이고. Abort! Tequila! Tequila! Kom her! Her står det, Bare få med apporten. Den skal være bra på film, i hvert fall. Det står et sett den til Jure! Sett den! Det fikk du. Nå har tequila hatt en kjempestand. Jeg må ha gått på den i 10 minutter. Kom opp i situasjonen, dette første røy. Jeg skal ut røya. Og så gikk jeg tequila ut, tok ut en tiur. Rett etterpå så så vi tiuren på bakken. Og jeg skal ut på den skudd og en bekka. Nå letta det nettopp en tiur til, så sitter treet rett bortom oss. Kjempefint kull og kjempefint arbeid. Dette blir bra. Bra! Tequila! Tequila! Her! Abort! Abort! Ikke kom rett imot her nå! Vi er på med abort her! Her! Abort! Tequila! Det er jo ditt sånn til å gjøre nå. Nei, legger på sånn. Ja, nesten der. Bra! Kom her!